Spiler veldig populært nå. Så her har du et eksempel på en type spileplate. Denne spileplaten her kan du ha på veggen. Noen leverandører sier også at du kan ha den i taket. Denne platen her er laget av akustikkfilt og en MDF-spile. Det som er viktig å huske er at før du henger opp noe sånt i taket, så er det en del ting du må passe på, spesielt, og leverandørene sier som regel ikke dette til deg, så nå må du følge med. Her så har du stifter. Disse stiftene har et mellomrom, og hvis du ikke stifter riktig, så kan det hende at når du fester filten med skru i taket, at selve spilen vil slippe, og det kommer ikke til å se særlig bra ut. Et eksempel på det er at hvis du ser her nede, så ser du at her har vi kuttet en spileplate, og det er fordi at nesten alle spileplater er ikke rett i kanten her, selv om leverandøren kanskje sier det. Da får du en ganske stor glippe her, så hvis du fester da med en skru her nå, så vil spilen slippe. Som du ønsker å ha det, er sånn som det er festet her nå. Her ser du at det er stifter helt ute i kanten, eventuelt en liten skrue. Dette er ekstremt viktig hvis du skal ha spilen i taket. Og du kan heller ikke ha for stor avstand mellom stiftene, slik det er her på denne akustikkfilten fra Concept K. Du er nødt til å sette inn flere stifter. Dette er et veldig møysommelig arbeid. Det tar veldig lang tid å sette inn stifter. Så vær forberedt på det, spesielt hvis du skal henge det spilene i taket. En annen ting å merke seg, og så er jeg, som jeg sa innledningsvis, at kanten her er ikke rett. Så her er det kanskje en millimeter forskjell. Det vil si at hvis du har da to plater inntil hverandre, så vil det være litt mellomrom her. Så det som er nødt til å gjøre er faktisk å kutte, renkutte alle spileplaten du skal ha i taket. Så det krever ekstra arbeid. Igjen, dette er en akustikkpille fra Concept K. Den er ikke perfekt på noen måte. Så husk å regne med det i prosjektet. Det er en del ekstraarbeid for å preppe en sånn plate for å henge i taket. Så nå skal vi ta og se hva du er nødt til å gjøre i taket før du henger opp noe sånt nå. Så, hva burde du tenke på i rommet, spesielt hvis du skal ha spiler i taket? Det du er nødt til å tenke på er selvfølgelig at du må passe på å stifte disse spilene på begge kantene. Her ser du at den er kun stiftet på en kant, og når det skjer da, så vil spilen løfte seg i den kanten hvor du skrur inn skruen. En annen ting du er nødt til å tenke på er, hvis du ser opp i taket her nå, så ser du at det er en sort teipbit her oppe, og det er fordi at når du kjører en spile inn, så vil den komme inn til veggen, og den delen som du ser der oppe, den vil være synlig, og uten denne teipen så vil du da se rett gjennom på isolasjonen, så det er veldig viktig å ha en sort teipbit i toppen. Det kan også være lurt å ha en sort teipbit på bunnen også, i tilfelle du kan se noe av det som er bak. Her ser du et eksempel på plater som har blitt kuttet, og da har vi stiftet disse stiftene her for at spilen ikke skal slippe. Så disse stiftene her er jo ekstra, og du ser det tar alt for lang tid å prøve å få dette her 100% i vater eller helt rett. Du er bare nødt til å skyte det min fortløpende med en sånn her type skytepistol. En sånn pistol klarer 4 sånne bord før den blir tom for batteri og må byttes ut, og du bruker ganske mange sånne stifter for å få en hel plate til å henge godt i taket. Så dette er altså noe du må beregne med tid når du skal henge sånne spileplater i taket, spesielt disse akustikkplatene fra Concept Z.